Så til 17 år gamle Domen Preot. Har storebror nede på en 13. plass. Har levert noen fantastiske hopp I denne bakken. Han hopper så offensivt. Det blir langt fra Domen Preot. Og han setter et fint nedslag. Og så han dyp I utkjøringen der. Men lengden... Den vi spent på I første rekke. Ned mot 140 meter. Og det 140 blank. Det så rått å se på en gutten her når han hopper på ski på måten han gjør. Stup ut etter skia sine. Får med seg masse hastighet ut. Og da kommer skia ordentlig opp og trøkkes bak ørene på han. Nedslaget. Det bra I starten. Så blir han litt... Han kanter skia litt inn I den andre og blir litt ustabil. Og må sette seg ganske djupt. Skal vi se om det gjør